Favoritt Storsjødans eksempefi som har vunnet 6 av 15 så langt I år. Martin Mottersen trener Ola Vinde Geir og Tom Erik Solberg kjører eksempefi som stor favoritt. JC Ember, to face question, spilt nærmest 100 meter igjen til start. Der gikk starten. Vi I gang med dagens W1 ved 65-5. To face question bra I gang. Det også nummer 4, Didi Snyder. 50 chance Meister galopperer 6 MP4 kommer utenfra. 3 JC Ember med ledryggen skyld over Sleiner uten blender etter 9 terrestrial som har en par lengder til 10 Spiegel Dotter. Derfra må overta 6 MP4 etter 300 kjørte. Her bak seg 2 Face the Question som bak seg 2 JC Ember som utenfor seg 4 Didi Snyder. Bak den skyld over Sleiner så har vi 10 Spiegel Dotter. 6 MP4 favorittene trygt I føringen opp mot de første 5 som settes til... Det ble 15 blank. Vi har runden igjen av V65-5 dagens W1 med 6 MP4. Her bak seg 2 Face the Question. Bak den 3 JC Ember. Bak den 9 Terrestrial så har vi 1904 Didi Snyder. Han 1907 over Slay Insult Isbegirl.com. Der 3 Big Lasers Bolt. Noen lengder til 8 Mr. Nugati som bak seg 5 Dijon's Meister. 6 MP4 ut mot den siste langsiden. 2 Face the Question I ryggen bak den 3 JC Ember. Fortsatt uten rygg 4, Didi Snyder, han utvendig skjul over Sleiner bak den 10 Isbegirl.com. Fjerde innvendig fortsatt 9 Terrestrial, deretter 11 Glaciers Bolt, 1000 satt til 17.6. 600 meter igjen til mål, 6 MP4, 4 Didi Snyder opp utvendig. Bak disse har vi 2 Face the Question. Fortsatt med derfra med nummer skjul over Sleiner bak den 10 Isbegirl.com, innvendig 3 JC Ember. 6 MP4 stikker litt på den siste svingen av lengten til 4 Didi Snyder, deretter skyld over Sleiner som galopperer. 3D sto face the question, deretter 3 JC Ember, 10 Supergirl.com. 10 MP4 lengt fram 4 Didi Snyder, deretter 2 face the question, 10 Supergirl.com, 11 Glaciers Bolt. 6 MP4 til I påpløpet, 4 Didi Snyder forsøk på ny. 6 MP4, det må jobbes, men øker varsprangen 8-4 Didi Snyder, en par lengder ned til... 4 Didi Snyder, 10 Supergirl.com en bra avslutning, men det blir seier igjen for 6 MP4, den skyen for året. Tom Erik Solberg, Morten Mottersen, 6 MP4, foran 4 Didi Snyder, 10 Supergirl.com.